Hva skal til for å skille middelmådig kjøtt mellom to loff fra naturens gave til menneskeheten? Hvordan får man tennene til ikke bare løpe, men spurte i vann av kolesterolets mest sexy erkefiende? Hvor i Norges hovedstad finner man måltidet disiplene insisterte på at de hadde med Jesus under nattverden? Frykt ikke, for alt utenom bakgrunnen i dette bildet Martin Isaksen, og sammen med mine bestevenner så skal vi finne ut hvilken burger du skal putte i brødsaksa. Dette Oslos beste burger.